52. 52. I butikken. I butikken. Skal vi gå til butikken? Skal vi gå til butikken? Jeg må kjøpe noen ting. Jeg må kjøpe noen ting. Jeg vil handle mye. Jeg vil handle mye. Hvor kontorartikler? Hvor kontorartikler? Jeg trenger konvolutter og brevpapir. Jeg trenger konvolutter og brevpapir. Jeg trenger kulepenner og fargestifter. Jeg trenger kulepenner og fargestifter. Hvor møblene? Hvor møblene? Jeg trenger et skap og en kommode. Jeg trenger et skap og en kommode. Jeg trenger et skrivebord og en hylle. Jeg trenger et skrivebord og en hylle. Hvor leketøyet? Hvor leketøyet? Jeg trenger ei dukke og en bamse. Jeg trenger ei dukke og en bamse. Jeg trenger en fotball og et sjakkspill. Jeg trenger en fotball og et sjakkspill. Hvor verktøyet? Hvor verktøyet? Jeg trenger en hammer og ei tang. Jeg trenger en hammer og ei tang. Jeg trenger et bor og en skrutrekker. Jeg trenger et bor og en skrutrekker. Hvor smykker? Hvor smykker? Jeg trenger et halskjede og et armbånd. Jeg trenger et halskjede og et armbånd. Jeg trenger en ring og øredobber. Jeg trenger en ring og øredobber.